I dag så er det siste dag i svømmekurset, og jeg gleder meg. Kan du prøve å ta armene litt fortere rundt? Men jeg er faktisk veldig spent på å se hva bestemor og mamma kan gjøre i dag. I dag skal mamma opp i det stolebassenget. Man forstår jo at man ikke drukner av å hoppe i det, men man er så redd. Det er ganske mye frykt som sitter der inne, som har vært der inne så mange år. Og for to dager siden, så du klarte ikke å få ansiktet under vann engang. Tirsdag. Nå ser du bena synker litt, så hvis du tar armene, jeg skal holde her, ok? Så pass, du slipper den litt, så legger du armene ut på siden, så flyter du enda bedre. Sånn, ja. Der. Se nå, nå flyter du helt selv. Bra. तो आज जो मैं आज भी सीखा वो जो फ्लीते करने वाला रिगन पे मुझे वो भी बहुत अच्छा लगा मुझे कुछ डर नहीं लगा आज अलीशा फ्लीत्रो कम अलीशा पर हाय अलीशा सोनिया आज़ो दिन ओ दिन सोनिया Kjempebra! Hvordan føles det? Bra! Du gjorde, merket du at jeg hjalp deg ikke opp? Nei, når du la deg ned. Ikke? Nei. Skal vi prøve oss der borte? Ok. Er det dypere der ute? Det er litt dypere. Men vi skal ikke helt på dypet, vi skal bare litt ut. Jobbe med det samme du jobbet med tidligere. Ja. Men øve på å ikke ha like mye bunn under. Ok? Er du klar? Yep. Yes. Vi kjører på. Oh my god! Du må svømme, så blir det varme. Hvis du føler at, at det er langt og at du får panikk, så stopper du bare opp. Eller så legger du deg på ryggen og flyter. Og så finner du roen, og så fortsetter du å svømme. Jeg er rett ved siden av deg hele veien. Det er jo ingenting. Det her er det du lærer av. For da kjenner du litt på den. Ok, nå må jeg komme opp. Hvordan skal jeg komme meg inn? Ok? Hvis ikke, så prøver du bare å opp med hodet. Sparke deg litt oppover. Og så finner du roen, og så fortsetter du. Jeg har litt angst i dag. Jeg er motivert til å svømme. Til å gjøre det, men det er kroppen som reagerer på et eller annet. Kjempebra. Så får du puste. Nå må ta meg ut i havet. Nei da. Jeg er her sammen med deg. Yes! Champion of the year! Når man ikke har noe hold i, så blir man kjempere. Det er akkurat det. Så er det fint at du kjenner litt på den som du gjorde nå. Men så fortsetter du. Og det er bra. Det er gøy å se. Og så er det gøy for meg at du ser det jeg ser. Ja. Du, oi, nå klarte jeg det, eller? Du pustet to ganger, og du hadde så god fart, og du kom så langt. Wow. Ja. I'm the champion. Kjempebra. Ja, du er jo det. Ja. Du er jo din egen champion. Bra. Og sparke. Nå svømte du veldig bra. Ja. Veldig bra! Takk. Gratulerer.
Det er veldig bra. Det er jo gøy, da. Du må jo være stolt av deg selv. Men jeg føler meg veldig bra. Jeg føler meg veldig bra. और अंदा भी इंशाल्लाह ताला करती रहूँगी और मैं पाकिस्तानी बहन हूँ दूसरी जो अफगानिस्तान या दूसरे मुल्कों से भी सारी बहनें मैं उनको कहना चाहूँगी कि आप भी आएँ स्विमिंग करें ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है अपने आपके दिमागी लिहाज से बहुत अच्छी है और डॉक्टर्स भी कहते हैं कि आपको करनी चाहिए वैसे भी हम जब इस उम्र में हो जाते हैं हम कहते हैं नहीं चलो बस सोफे पे बैठो चाय का कप बनाओ पियो बस टीवी देखो लेकिन मैं कहती हूँ अपने आप को एक घंटा दो निकलो और जाके स्विमिंग करो मुझे मुझे भी बहुत अच्छा लगा आपको भी बहुत अच्छा लगेगा Dette kjempebra. Det veldig motiverende å se at mammaen min har gjort det hun har gjort på så kort tid. Det veldig stort for meg ja. å stå her. Hadde du turt å være her uten Pia da? I vannet? Jo. Nå Pia er der, og jeg har henne. Vil dere fortsette å svømme? Jeg kommer til å fortsette å svømme. Jeg synes det er en kjempebra sport, ja. Kjempebra sport. Og kose meg i vannet hvis det er varmt nok. Og svømme, prøve å svømme med barna. Felles aktivitet. Hva med deg, Nani? Jo, jeg kan fortsette. Å være med på å få trening til å svømme, det har vært en opplevelse. Nettopp fordi jeg alltid har ønsket å svømme. Dette her er vel noe jeg burde ha prioritert mest. Min er en kamp, og han er der. Ok, nå er det mamma sin tur. Jentene har fått, Pietro har fått, mamma. Jeg føler barna på fire. Alle er rundt barn. Det er litt sånn hula-hula-følelse. Litt sånn Mexico, eller det blir vel litt Hawaii, ja. Man må være påpasselig med alkohol når man er ute og svømmer. Så det er veldig viktig at disse her er alkoholfrie. Og generelt også, da. Ja. Oi, du vet, jeg kan bare hjelpe deg. Jeg kan være assistenten din. Det er sant, det. Nei, ok, greit. Are you guys making for me? Det jeg glemte. Han som er best her kan være. Still forgotten mama. Er det nok? Var du snill, Alia? Vi har invitert svømmelærerne våre for en poolparty. Da skal vi feire fordi vi er ferdige med svømmekurset. Og så har vi åpnet bassenget, så vi kan vade i det. Ja, der skal du hoppe i vannet. Jeg kan kanskje hoppe i vannet. Og så skal vi holde en tale. Som er da egentlig en hemmelighet. 1, 2 og 3. Ok. Nå skal vi holde en tale for dere. Oi. Tale. Spennende. Solveig. Solveig, du har vært så hyggelig mot oss. Du har lært oss veldig mye. Vi har blitt veldig flinke etter vi trente med deg. Du har lært oss å stupe, være trygg i dypt vann. Og takket være deg så kan mamma bli med oss og svømme i dypet. Pia, det har vært veldig inspirerende at du har lært besteforeldrene mine til å svømme. Nå er de veldig trygge i vannet, og du har vært en fantastisk lærer. Takket være deg så kan vi endelig svømme med bestemor og bestepar. Ja, tusen takk. Og Pietro. Pietro, du har lært mine søsken til å svømme så bra. Takket være deg så er søskene mine trygge i vann. Vi er så glade. Du er fantastisk morsom lærer. Nå kan alle sammen svømme. Tusen takk for alt. Wow! Pedro! Jeg har lyst til å gi deg en klem, men det går ikke. Uff. Vi fortjener en skikkelig applaus, hele familien. Jeg visste ikke at jeg skulle lære meg så mye. Jeg synes jeg har blitt veldig flink nå. Jeg har sett mamma. Hun har blitt veldig trygg i dypet. Jeg synes jeg er veldig stolt av henne også. Jeg synes det har vært veldig gøy på sommerkurs.